venter på at klokka blir tre. For da får vi fri fra dette. Universitetet, goodbye, farvel. Sommerferien kommer likevel. Si farvel til læreren uten snufs. Fer deg hjem til høtten, din tøft. Hele sommeren skal vi ha fred. Kom igjen og klokke, slå tre. Eneste sekund. Om sommeren er det mye rart å se. Jeg vil finne en pus å kose med. Jeg vil finne stinkeren i mitt liv. Jeg skal klemme pus til den sier pip. Sammen skal man dele med minst en god gutt. Og vi ønsker ferien tok aldri slutt. Vi har alle ventet lenge nå. Ventet på at klokka snart skal slå. Vi gleder oss til sommerferie. Kom nå, dumme klokke, slå tre, slå en, slå to, slå tre.